Tomt i fellesområdene og tomt i gangene. Hotellene rundt Gardermoen ser kanskje tomme ut, men nå fylles de opp. I Ullensaker kommune så har vi ca. 3000 rom som står til rådighet til karantene. Jeg forventer at, og vi har per nå 1000 ca. Og jeg forventer at det tallet på 3000 det vil være fylt opp i løpet av mandag tirsdag. Så mange som 4000 gjester skal fordeles på 8 hoteller. Jeg tror ikke han kan bli ordentlig forberedt på det, men jeg tror vi har gjort så godt som vi kan, og jeg tror det kommer til å gå bra. Alle på unødvendige utenlandsreiser må nå tilbringe hele karantenetiden på hotell. Det er et opphold ikke alle er fornøyd med. Nå begynner jeg å bli så gammel, så jeg har fått mye kjeft tidligere. Men jeg tror nok dette topper det nok. Hva er det folk er sure for da? Fordi de må i karantene, fordi de blir bestemt over. Han har funnet seg en solvegg, men bortsett fra det er det lite som minner om en vanlig påskeferie. Det er jo litt mindre frihet og sånn, men jeg har jo bestemt det der selv da, med å reise utlandet nå. Så nei, det blir litt annerledes påske nå, ja. Etter å ha besøkt kjæresten i Finland måtte han ta inn på karantenehotell. Oppholdet koster 500 kroner i døgnet. Maten får han på døra, men han må holde seg på rommet. Det er ikke lov å være på treningsrom og bar og henge ut forbi. Ikke lov å bruke offentlig transport. Og, ja. De holder deg mest mulig med hotellet. Liksom. Det er en felles dugnad. Alle må ta det ansvaret. Og så er dette med karanteneordningen et tiltak som vi håper kan redusere og spre smitten innover i Norge.